Jeg heter Knut Tveit. Oppkalt etter bestefaren min. Jeg er faktisk 31. 81 år. Per i dag. Jeg er født på Servoll. Hos heimet til mor mi. For hun kom fra Servoll. Retningen der nede. Far min var maskinist. Jobbet militæret i Tønsberg og Horten. Og planen var at vi skulle flytte til Horten, Tønsberg, men så kom krigen. Og så var han ett år hos tyskerne, og så kom han hjem igjen. Seks søsken. To brødre og fire søstre. Serfarvær sentrum i Strandvik. Og så var det en god forretning. Hadde alt mulig. Til og med tresko og klogger. Alt i kolonial, bakeri, to bakere bakte brød til Strandvik og Vindnes og Sæverei og Ballersheim. Den gangen var det bensinstasjon, og der kan du se litt igjen av den gamle pumpa. Så der følger de alltid opp hvis de tår for bensin. Jeg har bytt mange plasser. Jeg har bytt i Stavanger og Oslo og i Amerika senere. Så jeg har jo fartet på litt grann. Og reist som reisleder i Europa. Og det var jo veldig interessant. Jeg er glad i kunst. Det er der bildet der, det er New York. Jeg reiste med en båt over til New York og var der i 4 år, cirka. Og det var jo en fantastisk opplevelse. Jeg ble godt kjent i Manhattan og rundt omkring. Jeg bodde alene i Brooklyn og reiste inn til jobben min, kontoret, hver morgen. Jeg var jo veldig fint dresset. Mot mange andre, og det var små tjukke der borte. De spiste godt, chips og sånt. Og jeg var jo lang og smal, og fint antrykket bestandig, for det var mitt varemerke. Ja, jeg er glad i slips. Jeg synes det er alltid kjekt å sjekke seg. Nybarbert og ja, rent og fin. Jeg bodde også i 20 år i Holmenkollåsen. Mor min var syk, og far min døde. Og så var hun redd for å være alene i huset. Og så ble jeg hjem til henne, og var i 10 år. Da døde hun. Og det angrer jeg ikke på. Det var en kontrast til Oslo. Jeg hadde alle mine venner der inne. Men det gikk fint. Hun var jo et fantastisk menneske. Tyskerne kom til Strandvik en formiddag. Masse biler og motorsykler. Doble motorsykler med sidevogn. Og det var veldig spennende for oss guttene i den alderen der. Og de kom da til skolehuset og tok skolen og tok ungdomshuset. Og det var jo veldig svært med så svære syklerne. Og i og med at de kom til oss og tok det små huset ved siden av, hadde kontor der, så ble vi spesielt kjent med dem. De kjørte meg på meieriet etter mjelk. Jeg satt bak på sykkelen. Det var veldig... Og sidevogn hadde de. Og jeg hadde godt lokk på spannet, så det gikk veldig fint. De var veldig kjekke, de som var hos oss. Han yngste mannen var 16 år, og han var sønn til en operasanger. Og mor min var veldig glad i å sange musikk. Så de var veldig gode venner. Og syntes så synd på han, for han var 16 år. Men sånn var det. Han var den yngste i hirden, eller i kompaniet. Det var den gangen. Jeg har det jo veldig kjekt her. Jeg har jo fint hus, og det er sentralt til, og mange fordeler. Jeg synes det er veldig fint i Strandvik. Fjord og fjell. Det synes jeg er fint med Strandvik. Holmer og skjær.
Jeg har alltid vært glad i å gå i fjellet. Gått i Alpene blant annet, og det er svære fjell. Og gått på alle toppene her inne. Å bli gammel, det er trist. For her var jo fullt i huset, og nå sitter jeg alene igjen. Så det er litt trist. Og så har jeg ikke noen venner her inne i Strandvik. Jeg kjenner jo masse folk, men jeg har ikke noen omgangsvenner. Det er svært lite. Og det synes jeg er minus. Men så ble tiden. Mor min døde jo for 12 år siden. Og senere har jeg vært hjemme. Være deg selv. Det er veldig viktig. Og så snakke sant. Det er veldig viktig. Ikke for å bløffe. Og stå for det du står for. Og alltid være veldresset. Det er et stort poeng. Og det var jeg bestandig. Det er vippen, bare et par tøys jeg har satt opp. Vipprom. Tiden forandrer seg. Ha det godt, og takk for nå. Gjensyn. Ha det godt. Du lukker døra igjen. Det er så kaldt. Ha det godt.